Nå er det tur igjen da. Så planen, padle en mil ut til Storsjøen. Finne oss en øy der, og så ta oss en natt. Særlig større planer enn det har jeg ikke. Teste litt forskjellige padleteknikker, hvor fort det går. Tatt med for så vidt full oppakning. Altså jeg har ikke padlet så mye kano. Jeg har padlet masse backraft og litt kajak. Så da tok jeg med backraft-åra. Bare sånn for å komme i gang litt da. Litt kort den backraft-åra. Det blir jo å prøve litt. Jeg har jo selvfølgelig lyst til å lære meg kanotak. Det tok ikke så lang tid før jeg føler jeg selv da. Nå er det sikkert noen som har padlet kano i 20-30 år som kommer til å arrestere meg, men den teknikken her funket for meg i hvert fall, sånn enn så lenge. Det er jo som vanlig, det funket ikke til å begynne med, fordi at jeg er jo tålmodigheten selv. Jeg roter det litt til, kjenner jeg. Men det er jo akkurat derfor jeg tar den turen her da. Den turen her, den tok jeg når jeg fikk backraft også. Jeg føler en mil, det er fint. Du får svar på ganske mye. Sånn som nå, jeg merker allerede at jeg må løsne skoa. Fordi når jeg sitter sånn her på knær, så føtta mine blir litt nummende. Så det skal jeg gjøre noe med. Og som sagt, du får ganske mye svar i løpet av en mil. Sånn, hvor mange kilometer i timen klarer jeg å holde, sittestillinger, burde setet vært lenger opp for eksempel, for å få litt mer sånn blodsirkulasjon etter kneleddet da. Så er det mye småbåter her da. Så de kjører jo forbi. Heldigvis de som har kjørt forbi meg da, jeg har hatt såpass respekt at de har kjørt ganske sakte forbi. Beina mine sover, ass. Altså vi knyter skoene bare litt sånn løst. Ser vi om det hjelper litt. Og så kan vi faktisk prøve å ta opp setet litt også. Se om det hjelper litt på blodsirkulasjon. Den er helt opp. Jeg glemte skumgummiunderlaget av alle ting. Det tror jeg aldri har skjedd før. Men som vanlig har jeg med meg stol. Sånn til campen. Og så har jeg jo kneputer da. Satt inn de, sånn for padlinga sin del. Så må bare passe litt ekstra på når jeg får opp teltet og sånne ting da. Det passer på litt. Det ikke er noe røtter som stikker rett opp, eller for da kan hende vi får en kjip natt. Og det er nå her etter Oppstadåa. Det som er med den, at den renner begge veier. Litt avhengig av om... Jeg er litt usikker på hva det avhenger av, men jeg tror det er hvis det er en sluse åpen eller et eller annet sånt på. Eller vannstand, eller... Så når jeg padlet backraft her sist, så rant det nå andre vei. Så vi hadde motstrøm da. Ikke sånn kjempemye det gikk, men hver gang man stoppet for å enten spise litt eller smøre seg med solkrem eller whatever, så var det jo 10 skritt tilbake da. Her kan jeg jo liksom stoppe, og så går jeg i hvert fall riktig vei. Så skal man ikke kymse til. Jeg har faktisk kommet et stykke, altså når vi padlet backraft, da var vi 2 stykker da, så det ble jo litt mer sånn kødd og faenskap. Men jeg padlet fra Samfunnshuset klokka 1, og jeg er snart i Storsjøen. Det er akkurat derfor jeg tar sånne her turer. Det blir litt sånn som turen på fjellet i påske. Når jeg tok med meg Gamme 4 fra Nordtent med ovn og pulken fullt av ved, og det er jo en morotur, og så blir det litt morsomme videoer ut av det, synes jeg selv i hvert fall. Men det er jo også for å teste hva som er gunstig da. Så sånn som det jeg allerede har funnet ut nå, det er jo at hvis jeg skal på solotur med kano, så må jeg ha med meg mye mer. Det høres litt rart ut, men
Nå blir det selvfølgelig et par kilo ekstra mat i forhold til når det bare en overnatting. Men den ekstra vekta i front der, det ganske gull. Nei, det går unna det her, altså. Må jo ha kano. Må jo det. Såpass burde det være. Jeg føler liksom at kano, det sommerens ski og pulk. Nei, jeg tar virkelig kano over packraft, ass. Ikke fordi du får med deg like mye i en packraft også, men bare den arbeidsstilen, liksom. Man kan ta noe sånn overtak da, for å bruke kroppen litt. Du får liksom ikke jobba så mye i en packraft. Men det som alt annet. Det jo fordeler og ulemper. Jeg har virkelig blitt komfortabel med denne rostilen. Det finnes sikkert måter som enda mer effektive, men har du noen tips, så setter jeg jo pris på om du legger igjen i kommentarfeltet, da. Vent litt. Nå får jeg på påsen her. Ja, jeg snart i Storsjøen. Og du det? Husker deg, eller? Ja, det. Konemor. Da må hun svare. Se hvor langt vi har kommet da. Sier jo at vi snart i Storsjøen, men vi jo ikke det. Jo, det vi faktisk. Eller, tenker en times tid kanskje. Strekke litt på skrotten. En som mangler nå jo hvis det hadde kommet en bjørn. Ikke fælt mye bjørn på Oppstad, men ja, ikke noe stress. Så det fint, fordi når jeg liksom har fått komme meg fram nå, hvis man på langtur da, etter en mil, da det greit å stoppe og strekke litt på beina og kopp kaffe og motvin. Den tar, ass. Fy faen. Hvis du ikke litt på når den vinden kommer, da gjør det fort at den tar deg med, ass. Bare komme meg litt sånn rundt her, for da kan vinden blåse meg dit igjen. Det har vært fint, det. Prøver der, tenker jeg. Jeg vet da faen, jeg skal være ærlig. Kunne ikke hatt en annen hobby. Det bare jobbe, ass. Fy faen. Oi. Bare komme seg til den øya nå. Shit, ass. Det liksom man kommer til sånn her point of no return. Jeg kan jo ikke bare bli her, så det bare å jobbe på, ass. Men øya den veien, så jeg tenker jeg skal padle den veien, for da blir jeg dratt inn
Det liksom på nippet eller at jeg ikke føler meg komfortabel da. Fordi de bølgene de bryter litt, så man ser litt, det skummer litt. Da tenker jeg at da er det på kanten. Jeg sjekket ut den øya bak meg. Det var naturreservat. Ikke at det er ikke noen konkrete regler sånn sett at du ikke har lov til å campe der. Men jeg må ikke campe der, og da tenker jeg at da kan jeg gi faen. Så nå er jeg på vei til en litt større øy som heter Rovøya. Den lille øya der, det var ganske mye fugleliv der, så det var jo en av grunnene. Jeg har ikke lyst til å plage de. Det var ikke noen plasser der som jeg tenkte, her må jeg slå opp camp liksom, for her var det fint. Så jeg hoppet i kanoen igjen, og ut på Storsjøen. Det blåser fortsatt en del, men nå er jeg liksom imellom. Akkurat når jeg sa det, så tok det seg opp da, selvfølgelig. Nei, det blåser en del, men det går. Det er vel egentlig det jeg prøver å si da. Så er det jo medvind. Så jeg må bare følge litt med på værmeldingen sånn til morgendagen. For da skal konemor plukke meg opp på, det er en campingplass på fastlandet, for å si det sånn. Du skal plukke meg opp der da, i morgen tidlig en gang. Så da er det bare å komme seg til Rovøya. Jeg ser den nå, og det er veldig åpent og fint ute på stranda der, så det er nok en bedre campplass også. Hente kanoen, tenke litt på det. Det blir her, tror jeg. Det er så sykt å sette seg i le bak teltet, ass. Jeg tror jeg faktisk er en av de tingene jeg liker best med det teltet her. Er at du kan bytte på hvilken dør du vil ha åpen, ettersom hvor det blåser. Nei, pilsa, tror jeg. Kald lenger, men digg var det. Det var ikke meldt sånn her vær, og jeg sjekket litt min feil også da, når jeg skal sies. Jeg sjekket i går, jeg har ikke sjekket i dag. Og i går så stod det at det skulle være 6 i kasta. Det har jo endret seg til 12 i kasta. Kult å dra på kanotur da. Og så skulle det jo være opphold, men nå kommer det tydeligvis regn. Så da er det bare å krype inn i teltet, og så... Klokka er 6 år da, men krype inn i teltet, lage noe mat, ta det derfra. Jeg tenkte jeg skulle kose meg på den turen her, så tatt med meg bok for en gangs skyld. Sjekket værmeldingen, og jeg tror jeg må stå opp tidlig i morgen.
For det en bit over der, og når du kommer midt utpå der, har jeg lyst på minst mulig med vind da. Så jeg tenker hvis jeg ferdig pakket til 7-tida, skulle ikke vært lovlig å ha stått opp så tidlig på en søndag, men været styrer vi heldigvis ikke. Så jeg kommer meg på vannet i 7-tida, da det ganske rolig, så da kommer jeg meg greit over da. Den turen her har jo gitt meg egentlig akkurat det jeg var ute etter da. Man ser hva som funker, man ser hva som ikke funker. Jeg trodde jo at det der Packraft-året, det skulle være helt gull, men så fort jeg fikk teken med kanoåret, så var den egentlig bedre, ass. Det har vært mye værfast den sommeren her, føler jeg. Men jeg har blitt godt kjent med teltet, da. Der borte var det i hvert fall regn. Men kan hende vi heldige, altså. Hadde bare den jævla vinden dødd ut litt nå. Jeg har glemt skje. Så det blir enten å lage maten såpass rennende at jeg kan drikke den, eller rett og slett leve på snacks. Har jo kopp. Jeg vet ikke. Funker det her også. 8. Det litt tidlig å legge seg, men må jo stå opp i 6-tida da, hvis jeg skal padle over her 7 i morgen tidlig, så fikk jeg nettopp beskjed på klokka at jeg måtte roe ned før leggetid. Så det var kanskje et tegn da. Men jeg må ut og pisse først. Faen, den sur, den vinden, ass. Så jeg tror rett og slett at jeg bare kryper ned i posen, og så blir det enda en teltlivkveld. Ja, men da det kvelden, tror jeg. Kvart over 7. Ikke dårlig. Kunne ha sovet lenger. Det jo greit å komme seg litt tidlig av gårde for så vidt da. Nå det jo ganske stille og rolig ut på her, så det var lurt å begynne tidlig så man slapp vinden, ass. Jeg sjekket gjennom klippa fra i går, og det kommer ikke helt fram på GoProen, men det var ikke så ålreit å være ute på her i går, ass. Da vi snart i mål, da. Jeg satt nettopp og tenkte på friluftslivet. Du kan forgrene det ut i så mye forskjellig, da. Du har liksom jakt og fiske, og så har du vintercamping med ski og pulk, du har trugeturer, du har telt på sommeren, du kan sove under åpen himmel, tarp, bushcraft, padling av kano eller packraft, eller... Så jeg ganske sikker på at alle finner noe de liker å gjøre, sånn innenfor friluftsliv, liksom. Jeg har likt å lage sånne videoer som det her, med litt mer skravling. Det ikke så dumt det, altså. Det blir brått litt mindre ensomt. Ikke fordi jeg ikke ensom når jeg på tur, altså, men... Det har vært en fin liten testtur det her, altså. Da vi land. Så det bare å slenge på seg sekken og kanoen på huet, og så det å finne konemor. Så det får takk for følget, og så ses vi i neste.